Too many days in the darkness, without a glimpse of the light. Running tired and broken and scared. Da har vi endelig kommet oss til Tyskland. Vi nå på BMW Welt før vi skal ned til Garmisch og se på sykkel. Nå vi samlet her en god gjeng, pluss Alexander fra BMW Norge. Og nå vi bare en liten snartur innom Welten museumet bare for å få med oss litt historie fra BMW. Every night, we are born again. Nå vi I Garmisch, og nå det Motorrad Days 2019. Sykkelen var levert her 13.01 for tre timer siden, så nå vi faktisk på jakt etter å finne sykkelen. Den skal lanseres nå I morgen, så det her blir, blir knall. Nå jeg et skritt nærmere. Nå vi får vite det at sykkelen egentlig levert på området. Så akkurat nå er det bare å spore ned, og da katten blir satt opp på sted. Nei, vi finner fortsatt ikke sykkelen, så nå vi på evig jakt etter Black and Gold, volume 2. Da har vi endelig funnet sykkelen. Han står fortsatt I München. Så nå det litt sånn panikkstemning for å prøve å få han hit før det åpner I morgen klokka 9. Så vi krysser bare fingrene. Vi koser oss I 30 grader og sol. Så vi blir I hvert fall solbrent hele gjengen I altså. Ja, nå har endelig sykkelen kommet frem. Nå gjenstår det rett og slett bare å finne ut hvordan vi skal få den her på plass og kontakte de rette folkene. Sykkelen var her 6:30 I morges med egen bil fra skjenker, så det blir bra. Sykkelen står på podiumet utstilt. Dette var en sykkel som var med på Dealer Buildoff-konkurransen med alle de forhandlene I Nordic, som vi vant. En del av premien det var det at gutta som var med og bygde den fikk lov å være med, så nå vi egentlig samlet til lørdag. Vi klar for fest, og ikke minst å la folk se sykkelen vår. Dette jo den som kom til topp, både I det som kallte People's Choice, og ikke minst det som juryen fant ut var den beste sykkelen. Det vi så litt på var jo, for det første, vi vil ha en sykkel som ser ut som kommer rett fra fabrikken. Det gjør jo henne. Det andre skal også gjøre en fullstendig pakke I forhold til storytelling. Man skal begynne med sykkelen og komme, hva prosjektet, hva teamet. Og så bygge videre på dette og gjøre en sosial mediekampanje nesten ut av det. Samtidig som man også gjerne får små sniktitt via bilder og så videre og så videre. Og her har jo Tromsø Motor vært desidert best I klassen. Så det litt av grunnen for at vi står her I dag med denne fantastiske sykkel. Og forhåpentligvis det veldig mange her nede som liker den. Det jo et ganske godt selskap som vi kan se her med veldig mye annet gøy fra egentlig hele Europa.